Norgesigaretten har sendt meg en kjekk liten sak. E-Leaf iCare heter det. Det er, så vidt meg bekjent, den minste modden som finnes på markedet for øyeblikket. Som du ser, så kan du få den i litt forskjellige farger. I sort, i hvit, i rød, gull og cayenne. Så der ser den ut. En veldig liten mod. Han er 75 mm høy. Han er 30 mm brei. Og han har en tykkelse på 14 mm. Så han er veldig liten. Den har innebygd tank. Tankkapasiteten er på 1,8 milliliter. Den har også innebygd batteri på 650 mAh. Får du også kjøpe en dockingstasjon, så du kan sette modden i. Og i denne dockingen så er det et oppladbar batteri på 2300 mAh. Jeg har ikke den dockingstasjonen, men jeg har sett litt på den og lest litt på den, og egentlig meget interessant, for den kan du sette modden i, og så kan du ta med den. Den er portabel, sånn at du kan bruke modden i dockingstasjonen og dampe på den, så får du adskillig bedre batterikapasitet. Men selv på det batteriet her på 650 mAh, så holder det bra lenge. Den er veldig, veldig enkel. Det finnes ingen knapper, ingenting som du trenger å trykke på eller justere på. Du har på undersiden en ladeslott. Du setter i kabel, så det følger med vanlig USB. Har du ladekabel med mini-USB og vanlig USB i andre. Følger med 2 coiler. De er på 1,1 ohm. Følger med en liten brukermanual. Bare enkelt om hvordan du monterer coil og fyller tanken. For å sette i coil, når den kommer så står det ikke coil i den. Tar du bare tak i munnstykket, og så drar du bare rett av. Så ser den sånn ut. Den gummitingen som står der, den skal du ikke røre, for det er en del av mekanismen som gjør til at den automatisk starter opp. Når du trekker gjennom munnstykket, så danner du en form for vakuum som løfter opp denne gummisaken, og da tenner sigaretten. Metallstykket som du ser der, det er der coilen står. I undersiden av dekselet, litt vanskelig å se. Du har 2 runde spor, og så har du et avlangsspor. Det sporet passer akkurat opp på toppen der. Og så vrir du rundt for å løsne. Og så drar du ut det røret. Og da får du også USB-påfylling. Coil. Coilen han skrur du enkelt i bunnen av røret som du skrur ut.
så blir han seende sånn ut. Du kan prime litt, ha litt ljus på. Det er veldig, veldig små hull, så det er vanskelig å få inn. Men du kan prime litt ljus på, bare for å sette i gang prosessen. I glasset, det er litt vanskelig å vise nå, men det er et mørkt lite merke i glasset på tanken her. Du fyller ljus opp til det merket. Du må ikke fylle over, for når du setter ned i coilen, så vil nivået i tanken øke. Så fyll til det merket. Det er cirka litt over halvveis i tanken. Det er ikke så lett å vise, for han er så mørk. Du har en form for luftjustering på. Hvis du ser på øverkanten her, så har du noen små luftehull. Det du gjør, skrur du coilen på plass, bruker denne toppen igjen til han stopper. Og så ser du inn det lille hullet i øverkant der. Du kan også se fra toppen, så ser du hvor de hullene er henne. Så justerer du til du ser hullene igjennom. Det må du ikke gjøre, du kan skru den til, altså helt sånn er stengt. Det er veldig lite forskjell. Jeg bruker altså vri den så jeg får luftehullene fremover. Han er fortsatt ikke lekke for det om at du har just skrudd ut coilen litt. Bare vær forsiktig når du skrur, for det er plast, denne toppdelen. Tar du for mye i, så vil han rape over. Det var det første jeg oppdaget, for jeg tok i litt for mye når jeg skulle sette i, og da begynte han, jeg har fått en liten skade på. Så ikke ta i, du skrur bare til han stopper, og det er nok. Og vil du ha litt mer luft, som sagt, justerer han tilbake igjen til du ser luftkanalene i det lille hullet. Toppen, han passer bare en vei, på grunn av den gummisaken som står der, og det ser du også, du har en stor og en liten. Så setter du bare ned. Jeg bruker å få ned på den gummisaken først, og så der. Det er alt du trenger å gjøre. Nå er han klar til damping. Som sagt så har han et automatisk system, så når du begynner å trekke, så skaper han vakuum på den gummihetta du så, som gjør til at han tenner. Og jeg må si det at han imponerer meg enormt. Å være så liten, et batteri på 650 mAh og så lite luft som du egentlig får i den, så klarer du fortsatt å dra et direkte lungetrekk. Enormt bra dampproduksjon. Jeg synes at for å få nok nikotin, så har jeg øket litt i forhold til hva jeg bruker på andre modder. Men det er noe du må prøve deg frem til selv. Men han gir vanvittig bra smak. For å være sånne her småsett, så er dette absolutt den som gjengir best smak ut av alle settene som jeg har prøvd. Du får den korrekte smaken fram ut av juicen. Og som du ser, og som jeg sier, så produserer han veldig bra med damp, med tanke på hvor liten han er. Nå har jeg prøvd han og brukt han i flere dager, og dampet veldig mye på han. Og selv på et så lite batteri som på 650 mAh, så holder han stort sett hele dagen for mitt vedkommende. Og jeg klarer meg fint med bare den her. Han leverer egentlig helt kurant.
Som du ser, jeg drar litt lengre drag, og det har med at du får lite luft. Sånn at du klarer et lungedrag, men du får ikke så mye luft inn at du kan ha på seg følge lungene bare på noen sekunder. Så du må dra litt lengre trekk. Men ingen problem med å ta lungetrekk på den. Og veldig fin for munn til lunge.